oppsummerer du 2-2 mot Asker I dag, Kristian? Det var, var egentlig en ganske åpen fotballkamp der begge lagene hadde sine perioder. Jeg synes utover I begge omgangene så var vi overtok vi og var flinke. Ta resultatet først så det sikkert ikke så mye å si på. Alt I alt. Men prestasjonen vår så synes jeg faktisk at vi I dag ser igjen mer av det etablerte spillet. Vi flinkere, mer disiplinert. Skaper mer sjanser etter det spillet som vi på en måte har øvd på og ønsker å spille. Men det fortsatt for mange situasjoner der vi oppfatter for sent. Vi kommer et skritt for sent og dermed så blir de klarert I stedet for at vi setter den avgjørende spikeren I kisten. Men det var en innholdsrik og tøff kamp, så gutta absolutt helt utladet her inne. Hva, du sa før kampen at det var en nøkkelkamp for sesongen. Viktig ikke tape, men det hadde vært viktig å vinne også. Ja, det hadde vært viktig å vinne. Men nå får vi I hvert fall ta med oss en god prestasjon. Det noe I den prestasjonen vi ønsker å forbedre til fremover. Men vi kan ta med oss en god følelse av det som skjedde. Det synes jeg viktig. Og selv om vi sånn mellomfornøyde, så kan vi I hvert fall si mellomfornøyde pluss. Min opplevelse var at første omgang var klart bedre enn andre omgang, men du ikke enig I det? Jo, det kan godt hende det, men jeg vet det var veldig tungt, og de var veldig trøtte. En del av avgjørelsene de tar ble preget av det. Vi var jo heller... På siden her så det jo liksom jeg giret for å jage inn det siste målet, så jeg følte liksom det var masse muligheter her til å klare det. Men den siste, både på valget og ikke minst de valgene uten ball, der vi for dårlige enda, og dermed så klarer ikke vi å straffe Asker. Hvordan ser du nå på det som ligger foran? Nå det Kongsvinger neste helg. Ja, det Kongsvinger hjemme på hjemmebane, så har vi jo klart å bikke disse kampene litt vår vei, men først og fremst så føler jeg at vi må prøve å bygge opp en god følelse på det vi gjorde her I dag, forsterke og fornye det, alt det vi gjorde som vi godt fornøyd med. Så prøver vi selvfølgelig å rette opp en del av de, sånn at de kan bli enda spissere, vassere, spesielt I angrepsspillet. Så det et par situasjoner I forsvarsspillet der også som det går for sent med oss, vi ble halsene etter, og det Men for å snu på det litt igjen, så føler jeg at Steven forsvant her. Vi var litt I bedaring. Den Jaran kommer inn og spiller en veldig god kamp på venstrebekken, og jeg føler jeg har kommet inn I laget her med bravur. Så det absolutt på plusssiden I dag også. Men igjen, så det, for å se noen mønster I ting, så det scoring imot rett etter pause. Det har også vært et sånt der mønster. Ja, det tilfeldigheter? Det tok 6 minutter I dag da. Ja. Men det kort etter pausen. Ja da, og I dag skjer det ganske tidlig begge omgangene vi får en scoring imot. Og jeg jo litt redd for egentlig å sette for mye fokus på sånt, for da forsterker det seg ofte. Men det jo allerede I miljøet her, så prater vi om det. Og det ingen tvil om at vi skulle ha unngått begge de baklengsmålene. Asker hadde noen andre flotte angrep, men de to baklengsmålene føler jeg vi skulle klart å unngå på et langt tidligere tidspunkt enn... Så det jeg har som sagt litt redd for å ta det veldig sterkt opp, men vi har fått det med oss. Ok. Anyway, gratulerer. Du har fortsatt ubeseiret så lenge du har vært Arendal-trener. Det jo noe ja, vi inne I en brukbar periode, da, synes jeg, så vi får jobbe videre med det. Og slår vi Kongsvinger nå, det handler om, så har vi vel fortsatt et lag I flyten.